Det var en gang for lenge, lenge siden, i et veldig, veldig fjernt land, i en skog hvor mange forskjellige dyr bodde lykkelig sammen. Der bodde de sammen, og alle kom godt overens med hverandre. Når vinteren tok slutt, feiret de sammen vårens ankomst. Dette var den tiden når bjørner våknet fra vintersøvn. Kaninene, gasellene og ekornene hoppet av glede i solen. De ville glede seg over det solfylte været, snakke sammen og ha det veldig gøy. Hver vår ville det være forskjellige aktiviteter. En dag diskuterte dyrene hva slags aktiviteter og konkurranser de skulle ha for vårfeiringen. De ville ha langhoppskonkurranse, den beste matlagingskonkurransen, hurtigmatkonkurransen og mye, mye mer. Imidlertid ønsket alle dyrene å arrangere konkurranser som de var gode i. Jeg tror at vi organiserer en konkurranse for å plukke flest epler fra trær. Ja, vi gjorde det i fjor. Jeg tror vi burde organisere en hurtigspisekonkurranse. Hva sier du? Jeg synes vi burde samle valnøtter. Jeg vil vinne sikkert. Frøken Gazelle hadde en annen idé. Venner, jeg har en idé. For å gjøre årets konkurranse så rettferdig som mulig, vil vi gjøre følgende. Velg to navn, og den som klarer å gå raskest rundt i skogen vil vinne. Hva sier dere? Det liker jeg. Håper jeg blir valgt. Hva? Et løp? Hva om jeg blir valgt? Som bjørn kan jeg si at jeg ikke er veldig rask til å løpe. Jeg kommer ikke til å være med. Jeg er veldig heldig. Jeg er sikker på at jeg blir valgt. De bestemte et start- og sluttpunkt. De som ønsket å delta i skogsløpet skrev ned navnene sine og ga dem til frøken Gazelle. Så valgte hun de to som skulle kjøre mot hverandre ved å kaste terning. Jeg skal helt sikkert være på med denne konkurransen. Jeg er sikker på at jeg vil slå alle som stiller mot meg. For som dere alle vet, er jeg den raskeste i denne skogen. Harden var veldig arrogant og selvrettferdig. Alle håpet at noen skulle lære ham en lekse. Alle dyrene ventet for å se hvem som skulle delta i løpet. Frøken Gazelle begynte å tegne navnet. Ok, venner. Resultatene av trekningen vår er inne. Våre konkurranter er haren og skilpadden. Alle var veldig opprørte over resultatene av trekningen. De snakket imellom seg. Skilpadden ville absolutt ligge igjen i løpet, så nå må vi tåle enda mer skudd fra haren. Nei! Skjeletten på dette løpet er allerede klar. Skilpadden, som hørte alle dyrene snakke, sa: Jeg kan være veldig treg, men jeg gir aldri opp. Her, skilpadde! Haren er veldig rask, men du? Alle vet at du er litt treg. Hvordan kunne du vinne? Som jeg sa, vi kan aldri vite. Noen ganger er det ikke nok å være raskest. Det som er viktig er aldri å gi opp. Uansett hva som skjer, vil jeg ta sjansen å løpe. Alle dyrene i skogen slo seg sammen ved startspunktet. Haren og skilpadden tok stilling og ventet på ekornet for å senke flagget han hadde i hendene. Kom igjen, herr skilpadde. Er du klar til å kjøre mot meg? La oss se hvor rask de er. La oss se. Den som kommer til sluttpunktet i skogen vinner. Er du klar? 1, 2, 3. Haren hoppet i full fart av gårde fra startspunktet. Skilpadden gikk imidlertid veldig sakte. Jeg sa det til deg. Resultatet av konkurransen er klart. Haren løp, løp og løp. Og på et tidspunkt tittet han bak seg. Det er ingen som kommer eller går. Det er umulig for skilpadden og meg. Ingen grunn til å stresse meg. La meg hvile litt og få fortsette. Haren, som bare ville hvile, sovnet fast. Skilpadden svettet veldig, men ga seg ikke og fortsatte å gå.
Denne veien er for langt for meg, men uansett hvor sliten jeg blir, vil jeg ikke gi opp. Skilpadden gikk sikkert og bestemt for å fullføre løpet, at han ikke engang la merke til den sovende haren under treet. Han gikk rett og slett forbi ham og fortsatte videre. Haren har nok kommet fram til slutten alt, men selv om jeg skal tape, vil jeg fullføre det med stolthet. Langt der borte så skilpadden mållinjen i det fjerne. Han kom nærmere og nærmere. Haren våknet plutselig av søvnen og begynte å gå mot mållinjen. Han var så sikker på seg selv at han ikke engang følte behov for å løpe. Jeg er så uthvilt. Så skal jeg fullføre dette løpet. Og vi kan alle begynne å feire. Jeg er den raskeste i skogen. Etter å ha gått en stund, begynte han å se mållinjen langt borte. Men hva var det? Klapper og heier. Han var i sjokk. Bravo! Bravo! Du har vunnet! Du lærte haren en god lekse, herr skilpadde. Godt gjort, kompis! Alle dyrene samlet seg rundt skilpadden som hadde krysset mållinjen. Haren gikk bort til dem skamfull over seg selv. Han hadde ikke lenger den kjente og innbilske holdningen som de alle var så vant til å se. Men hvordan? Du må aldri se deg selv over noen andre. Å jobbe hardt og være bestemt er den beste måten å komme videre. Ja, jeg tror du har rett. Herr skilpadde, jeg undervurderte deg og stolte på meg selv for mye. Jeg gratulerer deg. Haren sa aldri mer at han var den raskeste. Skilpadden hadde lært ham en veldig god lekse. Og alle dyrene i skogen levde sammen videre i harmoni, fred og lykke som alltid. Come on! Download our game now! Collect the apples and create your own Snow White style! Ouch! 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 Don't hit me! I'm sick and tired of these goats hitting my head! Come on, download our game and show how fast you are! Hey, guys, help! The wolf trapped us in balloons! Press here, then here on your phone or tablet. Download our game and rescue us! We are waiting for you! Hei dere! Abonner på kanalen vår Kondosan og se de mest populære eventyrene, tegnefilmene og barnesangene. Ikke glem å trykke på bjellen for å få notifikasjoner.